Det finnes også andre måter å normalisere på. For eksempel så går det an å bruke kun feltnavnene. Problemet er at vi vet ikke hva som står under de forskjellige, om de er dobbelt, hva som er avhengig, og så videre. Men med litt trening så er det en mer lettvint måte, mindre skriving da, å jobbe. Du kjenner kanskje igjen overskriften her fra første normalform i stad, der vi ser at alt er avhengig av kombinasjon ansattnummer og prosjektkode. Og partielle avhengigheter, der ansatte en avdeling og leder er avhengig av nummer, og prosjektkode gir startdato. Men uten at vi har dataen tilgjengelig, så vet vi jo ikke om prosjektkoden alltid har samme prosjektstartdato. Samme her, og avdeling og avdelingsleder. I stad så vi jo at avdelingen hadde samme avdelingsleder. Da kommer du fram til samme feltnavn som vi gjorde i stad, bare uten all dataen. Det er, som sagt, så er det mindre skriving å gjøre det på denne måten her, men vi ser ikke innholdet i feltene.